Hallo alle sammen! Velkommen til en ny episode med The Flooring Island. Ja. Dette er da en survival. Episode, jeg vet ikke hvem episode det er. Jeg vet ikke. For det har sånn at vi filmet med PC-en min, og så plutselig hadde jeg fulgt med plass. Og så skulle jeg få litt mer plass, og så da slettet jeg tydeligvis noe som jeg ikke skulle slette, som jeg har lagt ut på YouTube enda. Så jeg tror vi har spilt litt sier det. Så sier du, her har jeg gjort et hus og fint og greier, og kjempefint, og planta litt her, og så har vi. Hvor er denne grotta? Hva faen er grotta forresten? Det er noen mye rare ting i. Nei, men alt er ødelagt der. Ja, jeg sier det, alt er ødelagt overalt. Jævla creepers, altså. Det er jo hør i taket overalt. Ja, en potet. Det går noen detten i mobben, så. En potet! Jeg vet ikke, jeg etter nesten jobbet med gule låta. Var det nesten jeg gjorde det? I sted? Nesten du gjorde det i sted, men faen er potet nå. Nesten jeg gjorde det nå, da. Ha en melon. Åh, hva er tingene mine? Meloner i lange baner. Nei, så la jeg fjell da. Skal vi se. Du har ikke en hoe? Nei, jeg tror jeg har trøsten. Du sier jo her er yellow wool og lime wool. Da er det fordi vi fant det i en hule. Ja. Sånn, så klart den borte. Åh, det er jo standard. Jeg ødelegger alltid noe med. Ja. Kledda selv. Selv. Selv, ja. Kledda selv. Kladda selv. Ja, ja. Da får vi bare prøve å få tilbake alt vi har og sånn, da. Få tilbake? Har vi mistet noe? Jeg vet ikke. Kanskje... Det er hula virkelig så nærme. Hula mi. Er hula virkelig så nærme? Hvor er hula? Og der er hula, jo! Nede her var hula. Og så her er det sprengte like, 1000 creepers, og så... Ja, det synes jo. Og det er even. Det. Jeg fant helt kjest. Enda en? Ja. Altså, ned her. Torches og en... Ja, det her var sånne hemmelige ting, og så er det en enchanting table, og så videre. Det. Diamond. Men, heksa! Kastet noen på deg, den. Nei. Den er skummel, da. Se på. Jeg vet det. Tenk på en villager som er dopa. Det var chesten mens dette er, altså jeg mister dette her. EI! Han kastet på meg, jeg dør! Ai, jeg tenker på oppe der og det da. EI, jeg dør! Ok, farvel. Jeg har hatt et hardt liv, jeg dør ikke. Flaks da. Nei, jeg må opp egentlig. Nå er heksa borte. Hekser er jo fæle greier, altså. I know, I know. Hvordan får vi opp her, da? Creepers er så dumme. Creepers, ja. Får et liv de må ha. Går under å sprenge. Ja, herregud. Øy. Ja. Hva skal vi gjøre i dag, da, man tror? Jeg vet ikke. Lage iron pickaxe. Jeg har vel fanen litt iron siste gang. Ja, her sier vi jo alt det vi har i chesten. Det er skikkelig mye rart. Så kan vi ta diamond som er her. Røttent flish. Det er godt, vet du. Yum, yum, yum. Nom, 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 nom. Om, nom, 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 nom. Ah, så godt. Plenty. Ok. Det var skitgøtt. Ok, nå... Må jeg hogge litt trær. Fader. Det var et stort hus, var det noe? Døde jeg alt, ja. Døde? Ja. Nei. Hva der da? Datt under veien. Du hadde 14 torches da. Åh, jækla nisse. Ja, du åt opp en gulrot. Ja, men vi har 5 gulroter nå. Ja, men du åt opp at jeg et opp en fordi, ja. Et opp? Ikke et opp en for deg da. Det et opp en da. Åh, det her er huset vårt her nede på deg, huset vårt. Åh, det er 3 her. Jeg fikk ned Willardson da. Willardson? Willardson, ja. Det er en... Men hvor er det villager, egentlig?
Jeg vet ikke. For det er en heter det. En mission som er trade with a villager. Det har jo noen sticks. Lag noen sticks, du. Men vi må plante mer trær! Ja, to sticks har vi. Yay, vi hadde sticks. Vi går ned til skogen vår, ja da. Den vakre, lille, naturlige skogen her. Kan jeg ta diamond, ja? Jeg gleder det. Jeg skal sikkert dø. Ikke ta diamond nå, da. Vent med det. Og vi har iron her, faktisk. Vi har iron pickaxe her, mens. Nei, jeg gjør for det ikke nesten kan kløppe støven. Ja, jeg gjør det. Men for det, vi har jo masse vull nå, da. Ja, det er ingen vits. Bøtte? Trenger vi det? Nei. Lager en pickaxe bare. Men hvor er liksom lava? Jeg vet ikke. Må jeg ha lava, eller så kan jeg ikke lage sånne der ting. Cobblestone generator? Ja. Jeg blir snart drept av den skelten her. Eller skelettgubbe på gøt norsk. Det er hvor er sticksa min? Jeg hadde plutselig sticksa, er den borte? Jeg vet ikke. Tok du den? Jeg vet ikke. Kanskje. Det hadde du akkurat her i min dårlig. Åja, da kan jeg ikke ha tatt den. Hvert da frikk, lager jeg den. Hvert da freaking frikk. Åh, det er så dum. Ja. Her kan jeg se meg inn i. Det var det, ja. Ja. Ja, men greier med å se fakta her, da. Kan ikke benekte fakta. Det er ikke fakta. Du er dum. Høres hvert så ut. Takk for den. Åh, et eple! Åh! Ikke ete, da. Ikke ete, da. Jeg et akkurat som eple med bare ville. Jeg har bare sittet på Island-mappen nå. Hæ? Kart over Island. Island? Vi har kart over Island! Det er lavar. Skjæra, vi har kart over Island! så bra humor. Kjempebra, jeg ler meg ihjel. Lær meg i høl, ja. I høl, faktisk. I høl, jeg lær meg i høl. Planen er tre rett før han er, nå kommer han til å miste ut av livet, ja. Eneste måte han kommer ned på er å miste livet. Nei, forresten. Forresten. Men... Det er så vanskelig å få seg opp. Fra hvor? Alle steller. Bare å få seg opp på et hus vårt. Det er så vanskelig. Eller basa vår. Alle... Men der er det jo. Ja. Ja, du ja. Der er det jo, sa du. Der er det jo. Der er det jo. Åh. Parkour for å få meg opp på et huset. Basa. Vi tar en skelettgubbe, faktisk. Skelettgubbe? Hva slyder er det vi gjør, Victor? Skjøpt da, herregud. Jeg tør ikke å gå ned her, ja. Så bra. Det er Portress, jeg tør ikke. Bra, når chesten er fettet opp den. Fader. Og det er en Portress her, forresten. Nå vil jeg gøy. Pa-pom-pi-bom-bi-ma-ku. Pjong! Ja, jeg er flink til å synge, du trenger ikke kommentere i gang. Vent da, jeg må sjekke om hvor lenge jeg har filmet. 8 minutter. Ok. Håper jeg bare ikke har det ikke blitt fullatt. Da blir jeg sur. Jeg må bli sur da også. Da også? Kan jeg ta cobblestone her? Kan jeg... Da er jeg tror jeg ikke er trygg her. Er redstone her, ja. Cobblestone, ne-ne-ne. Ne-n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 e
lyst til å skyte meg. Dette huset blir skikkelig fucka. Mildt sagt. Nå? Nei, ja, det blir bra. Ja, men sa du at det ble fucka da? Fordi jeg bare så... Du spurte bare? Jeg trodde det kom til å bli skikkelig rart. Og så tror jeg det kanskje kan bli ganske bra likevel. Likevel, ja. Hmm. Lage en hul innover her, så jeg slipper på. Det blir perfekt, jo. Her må jeg ha soverom. Vi må ha soverom her! Hørte du det? Soverom, ja! Søvarom. Søvarommet. Åh, månen. Det er fullmåne. Tenk om det kommer varehul. Tenk det, det er sannsynlig. Det hadde egentlig vært veldig kult om det kom og spennende opp til igjen. Vi ser jo helt rått. Det var skikkelig rått, da. Vi er rare. Vi? Ja, vi. Nei, jeg vil påstå å legge litt der tull nå, da. Hvem ellers er rare? Vi?
Hvis det vi er rare, hva kan det være rare da? Jeg vet ikke. Ja, forresten, 10 av den. 10? Holy D, ja. Hvis du vet hva det var. Ja, faen av den, sa jeg jo. Hvor? Uten å si noe åt meg? Spør dere ikke med, jeg sa jo det. Nei, det gjorde jeg du ikke. Jeg sa jo sånn, ikke løgner. Jo. Uten å si noe til meg. Jo, tenk en lyd da, men. 20 har den da, faktisk. 20, ja. Jaha. Og en diamond. En diamond? Du føler virkelig etter meg, det. Jo. Åh, nå ble det fint her, ja. Nei, har du noe lyset? Det er veldig sketchy. Jeg kommer til å gå opp her, altså det er sikkert en creeper jeg møter på veien eller ikke noe. Og så sprenger du, og så blir alt ødelagt. Som vanlig. Ja. Faen, jeg skal litt ikke på her. Her tok jeg den. Eat a little rotten flesh, yeah. Er det han? Vi søren, jeg føler meg ikke... Å, er det ingen mobs her? Kødder du? Kødder du? Kødder du nå? Creeper fader! Ah! Oh. Jeg bare hører du sprenger og blir redd, jeg. Er du redd, jeg også? Nei, jeg er snart oppe. Tør ikke mer. Jeg tør ikke mer. Jeg sier hei. Men har pil rett i hodet, da. Midt i skallen har pil. Jeg tør ikke. Jeg er skummelt. Ja, tre piler midt i skallen. Ja, nå har du save. Oi, nå er det hardt livet. Oi da. Åh, det er blant alt her. Pil midt i knollen. Har du mat, eller? Nei. Nei, da tar vi YOLO. Hopper ned fra huset. Og dør. Kan ikke vi lage senger snart? Legg av seng. Jo, vi har prøvd å tenke på det. Hva søren har jeg laget her nå, da? Hva er det jeg har laget egentlig? Jeg vet ikke det. Vet du ikke? Han kommer på taket og så. Hva søren har jeg gjort dette? Hvorfor jeg? Nå skal jeg drepe en spider mens jeg er død på den. Beredd. Jeg bomma på den. Mistet sikkert for ting den der. Nei, jeg er smart da. Jeg la alltid kjøsten først. Det du kan lage bone meal nå, da. Ok. Ja, det kan vi da uansett. Så lenge vi får bones. Ja, jeg kan ikke det uansett da. Jo. Slutt å karrelere, herregud. Slutt da. Har du dratt ut pila, det snek da? Du blør ikke. Ja, du dratt ut pila, ja. Jo. Det er ikke sovrom hver, sa du. Oppe. Hvor er... Du har ikke noe wood. Vi har wood. Nei. Inni der du er nå skal sovrom være. Nei, jeg kan ta langt ned av deg, for det er sånn rar. Ok. Vi skal ikke ha dobbeltseng, altså. Det er så merkelig. Det var det du har gjort her, egentlig. Hva faen? Jeg vet ikke. Det var litt ødelegg. Var det dobbelt? Oi, jeg hadde litt rart til meg. Hva faen? I don't give a... frick. I don't give a frick. I don't give a frick. Jævla prikk. Jeg bare lager en bøtte. Sapling! Sapling! Søren er en zombie, Rektor. Han tror jeg bryr meg. Ja. Nei. Meh. Ah, det er gulrot. Hvor lenge har vi spilt nå? Vi har spilt i akkurat hele... 14. Hva var det jeg skulle nå, Zeppelinga? Oh shit, det er to creepers her. Hvorfor er det ting dull og dall? Dull og dall? Hvor er Ove? Håper ikke han er død. Fader. Oh. Hvor er Ove? Ove? Hallo? Ove? Vi må finne Ove. Ove er død, kanskje. Kanskje han ligger i grøft og holder på å dø. Hvor er Ove? Ove var der, synes jeg sånn. Hvor er Ove? Nei, Ove er borte. Nå er jeg ensam, da. Ove, hallo? Det er sin hula, synes jeg, hvor det kommer fullt til...
en utfordring vi møter hver gang han går ned i hula. Åh, der er Kåre. Men hvor er Ove? Ove kan ta det borte. Oi da, Spiders her, ja. Hei du, jeg vil ikke deg noe vondt. Bare sånn til info, jeg vil ikke deg noe vondt. Bare stå der og se på meg, du. Ok, bli der. Skjelten! Men? Ove er død! Nei! Jeg kan begynne å grine her nå. Men, du dør jo der, min. Ja. Nei, jeg tar en reksen min, forresten. Åh, det er en skjelten med rustning. Med rustning, ja. Nå skal vi ta skjelten med rustning. Nei, vent da, det er creepers der. XP. Hvor er Ove? Det er veldig farlig. Ove er død. Må være en sand, da. Ove er død. Ove. Men, hva er det som slår meg, da? Åh. Det var veldig vanskelig. Hvor er Ove? Shake a flake. Shake a flake. Ove, hallo? Ove. Hello. Hello. Ta en speeder, vi. Fy faen. Men pass munnen din, ellers så kommer jeg med såp på vaskeren. Nei! Jeg fant Ove! Skikkelig glad, da. Jeg døde. Visste jeg. Jeg fan Ove, han hører på dette ute i verden. Vi må hjelpe den. Oi da. Ove! Åh, nei. Ove! Nei! Jævla spider. Nei, spider. Skitig tipp med pil og bue. Vent da. Ove! Ove! Hvor er du, Ove? Ove! Det hadde blitt seriøst ødelagt der. Hva skjer med at alle dyra står liksom helt på kanten og hører på dette ute? Kåre, hva gjør du her? Gå hjem igjen. Gå hjem. Nei, jeg dittet ut en sønn! Nei! Creeper! Nei! Åh! Det er en natt den da. Åh, nå er Ove midt på bana. Han er flink. Han kom tilbake. Åh, jeg må gå og kysse Ove. Jeg er skikkelig glad i den. Kjisse Ove. Ove, kom hit. Ove. Ove, kom da. Søren, Ove er borte igjen. Har du sett Ove? Nei. Jeg fant Ove. Ove, Ove, kom hit. Nei, skjelten. Go to hell. Blablabla. Søren. Ove, kom her. Jeg er livredd jeg nå. Ove, nå skal vi hjem. Du er trygg her med meg, Ove. Åh, det er så bra. Ikke for meg i hvert fall. Du må få en torte så at du spawner monster overalt. Enig? Ove, hva er det du ser på? Ser du på tingene mine, du da? Hæ? Nei, da. Hva er det så wrong with you? Jeg vet ikke. Det har spilt for mye. Nei. Creeper! Gå bort! Hei, Enderman. Kan vi være venner? Åh, jeg var Creeper. Det som sprenger over. Jeg hater Creeper. Og så er det noen som skyter meg igjen. Åh, nå kommer jeg dø på nytt. Jeg kjente mistet alt jeg hadde igjen. Løp. Hardcore, parkour. Du må ha trua, sjø. Oi. Nei, ikke noe. Ja, så ja. Åja. Åja. Ove. Hvor har Ove gjemt seg? Ove. Bare gå rundt og gress litt eller noe sånt, mens du. Gress litt? Ja, heter det da gresse. Nei, heter den gras. Heter det da? Ja. At du har bonde, du vet alt. Ja, jeg vet alt, ja. Ok. Ja, forresten. Nei, nå får vi stoppe denne episoden her. Nå er det ganske mange minutter inne. Vent. Nei, venter ikke. Jeg må komme opp først. Ja, vel. Skal jeg bare lage for deg? Nei, søren. Så la jeg like den her, da. Jeg kan vente, da kan du møte enda utfordring oppover her. Ja, det gjør det hele tiden.
Det eneste våpenet er pickaxe. Må eta. Spise. Eta. Jeg må eta litt. Må eta, ja. Det betyr det sjø. Det er skikkelig irriterende. Kjempeirriterende. Ja, det er det. Dialekta mi. Dialekt? Det er et sjø i dialekta di, herregud. Hvor gammel er du da? Jo da. Jeg er 50 år. Du også? Dæven. Du også? Ja. Men, åh. Se på mesterverket på taket. Herregud, det er mesterverk. Nei, nå går vi inn. Kom igjen. Kom da. Jeg kommer til det. Åh, virkelig. Gå ned i hula, jeg har fulgt et bra ting der. Ja, men. Ja, vel, da får jeg takke da. Tusen takk for at du så på. Nei, ikke takk enda. Ja, men. Vet du hvor mange minutter har gått, El? Den vil følge meg på hvordan det går med tingene mine. Ja. Kjempe mange som vil det, altså. Det er et kart, jo. Det er vel en show her, da. Det ser skikkelig rart ut, huset vårt. Oi da. Et hardt liv. Ja, dere, ja, tusen takk for at du så på. Ja, du er igjen. Så må du kommentere da, hva du synes om mesterverk huset vårt. Ja. Så må du subscribe, da skal du få en i... Ah! Hva er det du driver med? Jeg hoppet så vidt, og nå mistet jeg kartet vårt. Oi, oi, det var en sånn. Ja, men så må du legge igjen en like, som du så har sagt. Og kommentere, og... Jeg har sagt dette da, herregud. Ja, ja, og del. Cash, cash out! Meh!